spill. Meg selv, ubåtkaptein Oliver Wermskog, som sitter her. Til min venstre sitter pappa Mats Eldøen. Ja, og til hans venstre, tvers over meg, sitter Wikipedia-Simen Hovd Andresen Andersen Frost Andersen. Og du, gamle ubåtkaptein Trytefjes selv. Jeg sitter også her på min vante plats. Hei til alle som ser på YouTube. Hei Hello. Til alle som hører på øre, vanlig steam, holdt jeg på å si. Dette her er jo korte sommerepisoder. Ikke forvent en full episode. Nei. Det er smådrypp. Ja, det er for de som ikke spiller så mye, som ikke har tid til å høre på så mye. Ja. Så det her er dagens tema. Vil dere høre, gutter? Ja. Jeg kremte meg opp. Det er rett og slett vårt aller beste sommerspillminne. Okay. Vi skal gjøre det på følgende måte. Vi kan få en replikk fra Mats. Det er bare, det her, altså, temaet for de miniepisodene her, ja, er jo sendt inn av lyttere. Korrekt. Så bare nysgjerrig på hvilken lytter som har sendt inn det forslaget her da. Lytteren som har sendt inn dette forslaget her, Mats, som er et rassør som vet at vi ikke har navnet rett foran oss akkurat nå, så må gjøre at Simen må finne fram på telefonen sin. Det skal du få høre hva er. Det begynner vel på Det er Thomas Tidemann. Thomas Tidemann. Er det en ekte person? Thomas Tidemann? Eller er det en bot? Hva mener du? Tenker du på O. Tidemann? Altså har han et bilde av Prince, den avdøde eksentrikeren, som profilbilde. En kompis slags skuespillerkollega av meg heter Tidemann til etternavn. Det er ikke han, men så det er et ekte navn. Thomas O. Tidemann! jeg lurer på... Ja. Så det vi skal da gjøre da, det aller første spørsmålet jeg skal stille dere, som skal besvares kort, er: forbinder dere sommer med spill? Ja. Hva slags type spill forbinder dere med sommer da, som generelt, annet enn kubb? Nei, altså, altså, sommeren to år siden, når jeg og... Er dette minnet ditt? Nei, jeg bare sier sånn. Bra. Jeg fikk meg jo hund for to sommer siden. Ja. Den 19. juni kom liksom en hund inn i verden, og den, vi bor jo i tredje etasje på en leilighet på Grünerløkka. Den skal jo opp og ned disse tre etasjene hver eneste time for å tisse ut i hagen. Ja. Altså, man kan ikke gjøre noe. Han orket ikke å gå tur. Nei. Altså, fordi han kunne gå liksom 100 steg og sånn, åh, jeg er ferdig. Ja. Bær meg hjem. Så jeg og kjæresten min, samarbeid min, nå min kone, hun jobbet jo hele sommeren. Jeg var jo lærer og hadde sommerfri. Så jeg var liksom låst til leiligheten med denne bikkja. Å nei! Nei, ja, men det var litt sånn, jeg ble litt gæren på slutten av sommeren, altså. Ja. Men da rundet jeg jo hele Witcher 3, og det er jo ikke et kort spill. Nei, det er et kort spill. Spill! Det er jo et 100-timerspill hvis man vil, 80 timer. Ja. Så jeg spilte jo hele det, altså i sånn times burst. Oh, ja. 50 minutter spilling, pause, tisse bikkje, opp 50 minutter. Og jeg rundet det Batman-spillet Arkham City, eller hva det som kom den gangen. Så det er en sommerspill. Den sommeren var veldig i spillets og hundens tegn. Ja, så det går an å spille tv-spill selv om det har varmt ut også. Ja. Jeg har sånn sommerspill for meg. Ja, Mats. Er sånn at, for det var det som var spørsmålet, ikke sant? Ja, ja. Det var ikke meningen, jeg hørte det ironisk ut når jeg sa ja, Mats, men det var mer sånn, ja, Mats. Ja. Ja, Mats! Ja, det er du. Det er den, det at det blir den sommerens spill. Ja. Det er veldig typisk, synes jeg, at det er sånn, den sommeren da vi oppdaget kubb for eksempel, ja. Eller den sommeren der vi fant ut det var jævlig gøy å kaste amerikansk fotball. Ja, den sommeren der vi fant et sted med billiard og utekjøkken. At man har sånn den sommerens spill er veldig typisk for meg. Dart for eksempel, den sommeren da vi spilte mye dart. Jeg har også alle utespill, men jeg har også sånn, nå begynner vi å gå tom for ideer, tom for energi, vi har ikke mer å gjøre, vi har bare fri, så man begynner å lage sine egne spill. Mm. Litt sånn, nå er vi ute, hva hvis vi prøver å kaste den her stolen, nærmest mulig en hekken der, og så oppgrader vi kan få den stolen til å stå ved siden av hekken, og så kan du komme skline inn fra siden og kanskje lande sittende på den, i den vanskelige vi har laget, altså sånn, lager sånne egne spillaktige greier. Åh, siden du sa det nå, så... Kom det på noe? Fordi vi skal nemlig inn i noe.
Vi skal til og med i denne mini-episoden ha en liten jingnett, men vi skal kjøre firestjerners middagrepe. Vi skal pitche inn det beste sommerspillminne, som vi rett og slett har i minne da. Ja, for det må være et ekte minne. Ja. Det kan ikke bare være fiktivt, det må være faktisk noe vi har opplevd og som vi husker. Har dere noe... Jeg har en serie med ting som er den samme greia, bare at den går, det er en slags tradisjon. Ja, vi får se da om, om du får poeng fra oss. Det er jo firestjerners middagrepe. Jeg har to minner som ja, er i bresle mellom... I jingnetten må du få avgjort hvilken du vil gå for. Ja. Det går på den måten at en pitcher, den personen går ut etter pitchen, de to andre avgjør ut fra terningkast, et terningkast hver, hvor mange poeng da den personen fortjener. Kjør Juggernaut! Vi er tilbake. Vi har fått tenkt i den lange, lange juggernetten, og siden du ikke skal få mer betenkningstid, Mats, så skal du få lov å begynne denne lille sommerspesialen. Året er 2013. Landet er Spania. På en landevei mot et ganske gjemt hus, en svær villa i utkanten av Malaga, kjører det så mange som 25 forskjellige 30-åringer, alle på vei mot den villaen her. Det er nemlig min gamle vennegjeng fra Molde og Romerike Folkehøgskole som har gått sammen, leid en kjempestor villa for å feire vår kollektive 30-årsdag. Det er et svært svømmebasseng der, det er 15 forskjellige leiligheter, det er alt du kan drømme om, inkludert en katt, en sånn fugl som kan lande på skuldra di når som helst, og en familie som bor for oss og lager mat til oss når som helst. What? Vi bor der en uke sammen, og vi spiller litt brettspill, vi begynner å drikke når klokka er 12. Det er skikkelig liksom, det paradis på jord, den lille villaen der. Så er vi nærmer vi oss slutten av ferien. Det er en fredag, vi kom dit på en søndag. Om to dager skal vi reise hjem. Og vi har drevet og svømt litt i bassenget og tøyset og tullet. Og så er det plutselig en av oss som oppdager to bøtter som har blitt stående etter at bassenget ble vasket dagen før. Og så, mens vi ligger der og svømmer, så tar han ut de to bøttene i bassenget. Og så finner vi ut, det går jo an å puste under vann, dersom han tar med den bøtta ned. Og så er det noen som finner en badering, og noen som finner den der store vaskekosten som du bruker ute i. Og snart har det samlet seg da 25-30-åringer som alle skal delta i undervanns hinderløypa, som alt skal foregå på den pusten du klarer å ha, den du starter over vann, hoppe over kosten, ned i vann, holde pusten mens du svømmer under, gjennom baderingen som er holdt nede av tre stykk, til den første bøtta, inni den, får ny pust fra den lufta som allerede ligger inne i bøtta, svømmer videre tilbake gjennom samme ring, opp i neste bøtte, får ny pust, tilbake gjennom ringen, og opp og ta kosten, veivene over hodet, tida stopper. Takk skal du ha, kom deg ut. Ut. Mats, kom deg ut. Mats går jo opp på stolen, for de som ikke ser på YouTube, går ut døra, lukker døra bak seg der. Ok, først og fremst, jeg kan begynne, merket jeg, for jeg var inspirert. Dette likte jeg. Jeg blir, for det er rett opp min mai. Det høres som noe du kunne gjort det på. Det koser jeg meg så maks med å høre om det her. Samtidig har jeg lyst til å være litt djevelens advokat da. Ja, det skal vi prøve til. For det høres veldig dyrt ut å få det seg til. Det reiser til en villan og svært sømmebasseng. Altså, det er en lek for de privilegierte i samfunnet, og jeg er en vanlig fyr. Det er sant, men dette er jo ikke en konkurranse om å pitche inn beste ideen man kan gjøre. Det er det beste minnet. Ja, sant. Og det minnet, synes jeg... Ja, det minnet er at Mats er en lite fyr og sånne ting, men det får det bare være. Ja, jo, det er greit. Ja. Det kan du... Nei, men som minnet er jævlig godt å høre, men tidenes ferie. Jeg vil nesten...
kritisere dem for ikke funnet på det tidligere? Altså, hva har de gjort i fem dager? Bare ligget og kledd seg på puddingen? Ja, de har jo spilt spill da, og sikkert drikke en god del, og de single har vært, sikkert vært ute på tur. Og det er sikkert masse knulling. Ja, sikkert masse. Så ja, deilig med sånn single knulling. Jeg har ikke helt skjønt hva den familien jeg får som lagde mat. Ja, det er liksom ei sted, og de lager mat og sånn. Oh, ja, ok, ok, ok. Så det er ikke bare en random familie. Altså, tenk å være single i Spania ja, en uke med masse deilige folk på en deilig single knulling. Ja, det er den. Jeg gir det, ettersom du snakker om single knulling, og da tenker jeg på sex, ja. Så jeg gir ternekast 6. Jeg gir ternekast 5. Ok, ok. Mats! Velkommen tilbake. Gratias, gratias. Den neste, du har fått din ternekast. Ja. Den neste er Simen Hovd med ditt aller beste sommerminne. Året er 2010. Landet er Sverige. Strumpfolde, strumnore, kommer jo. Vi er i Gresmark. Et idyllisk skogsholt ved Sunne kommun i Sverige. Der har min onkel et litt sånn småbruk, svensk sånn, ja, hva heter det? Småbruk, det heter sånn svensk sånn rød stuga midt i skogen. Ikke langt fra Gretmark vann og veldig idyllisk og fint. Der samles familien min hvert eneste år i slutten av juli. Og der har vi det som heter Mjøsa-lekene. Fordi før hadde han hytte på Mjøsa. Selv om han har hytte på Gresmark i Sverige, så heter det fortsatt Mjøsa-lekene. Der samles vi hvert år. Vi er en ganske stor familie. Det er kanskje ja, 30, nesten 40 stykker noen ganger. Der er det masse grilling, og det er pølser, og burger og god mat, liksom, ting, og det er drikking og noe sånt. Men høydepunktet er den årlige rebusløypa. Med ferdighetstester også. Det er å kaste dart, det er å kaste bull, det er pingpong, det er basket, og det er spørsmål om både kunnskap som barn skal kunne, og kunnskap som voksne bør kunne. Ja. Og alle bedyrer at de ikke jukser, fordi man er sine egne dommer og sånn, når man går, sånn, man går rundt og er litt sånn sagt, sånn, nå er det vårt å kaste bull, ingen som følger, men det er ingen dommer der. Nei. Og alle bedyrer at man ikke jukser, men alle jukser litt, og da er det sånn sikkert rettferdig. Dette premieres med ganske dårlige premier, men det er sånn litt av greia. Så mitt sommerminne er en tradisjon, ja. Og det er å lage en rebusløype med de man er glad i. Oh. Og den tradisjonen har jeg brukt videre inn i min nye familie, på da hytta til min kone. Så nå har vi også laget Skomsjølekene, ja. Som går nå hvert ens år og har sitt tredje år i år. Takk skal du ha, Simen. Kom deg ut. Han klappet seg på låret, gikk ut allerede døra, og der lukker jaggu døra seg bak han. Ja, Mats? Ja? Altså, det er jo et koselig minne, det. Ja, men formidlet forbausende likt mitt minne. Ja, jeg tror han ble litt sånn inspirert av at du startet med sang. Ja. Og gjorde det samme selv. Ja, og det tenker altså. Jeg skal komme et lite frampek. Ja. Jeg kommer til å gjøre nøyaktig det samme, fordi dere to har gjort det. Jeg skjønner, så det ble plutselig litt sånn stilen. Ja. Greit. Kanskje jeg lever, kanskje jeg skal. Nei, men da, altså, innlandet som ikke hørte det, så kommer vi til å gi trekk, for det er uoriginalt. Men hvis du gjør det, så blir det plutselig en tradisjon. Ja. Så han får litt trekk av meg for det. Ja, så virker det, altså der hvor, for, ja, jeg elsker jo sånne type leker, det er jo kjempegøy. Det jeg ikke helt skjønte var at det var ikke et spesifikt minne. Nei. Det var mer liksom en tradisjon, og det er greit, men også i tillegg, nå, det var liksom sånn, trekke fram dette med at ja, nei, det var ikke så mye premier og sånt. Det skal være, hvor blir det liksom den glade, ja. Gode, det må ikke være et godt minne, men hvor blir det liksom det som, ah, ja, men så, den ene gangen. Ja, ikke sant? Ja. Jeg så samlet den. Så det var generelt liksom, det var mer en sånn, det var start på en bok. Ja. Det var sånn. Vi bruker alltid å ha det, men samlet den. Ja, men så. Men så den ene, ja, gangen. Ja. Så for, jeg må også si en annen ting, ja. Og det er at jeg følte også jeg fikk oppklart hvor det kommer fra, den litt sånn lemfeldige holdningen som Simen har til lov og regler. Ja, at det, hver gang vi spiller sånn, så er han litt sånn, ja, vi tar jo bare litt der, gjør ikke det bra. For jeg tror ikke alle andre gjør det, jeg tror det er bare han. Jeg tror også det, skjønner du. At han kanskje bare han ene onkeren, ja. Liksom at det er en annen, ja, som jukser, som han har gått sammen med og vært, ja, på lag med. Og nå er Simen også han onkeren. Ja, ja. Tenk det. Nei, hva gir du Simen? Skal trekke, altså vi starter på 6 da, ja. Så får han minus 1 for det var uoriginalt fortalt, ja. Minus 1 til fordi det ikke var som den ene gangen, og minus 1 til fordi
Han jukser så fælt. Så han får tre. To da. To. Nei, tre, ja, tre, tre. Jeg hadde bare en hånda mi oppe. Fra meg også, så han, jeg lager en tradisjon. Jeg gir han tre, jeg også. Ja. Og så smatter han ganske mye når han snakker. Ja, det gjør han også, men det er sikkert mange ting vi kan ta på oss på akkurat de tingene der også. Så han får ikke noe trekk fra meg på det. Han får trekk fra meg. Så okay. Gir han to, da. Du gir han to. Simon! Simon! Ok, ja. Er dere klare? Vi er klare. Her kommer mitt sommerne. Oi, ma me so, mi sunnun ma. Året er 1991. Soi sanakultai. Vi befinner oss ved en innlandskyst. Med andre ord, det er ved en innsjø og ikke ved et hav. Vi er i Finland. De tusen innsjøsland. De tusen sjøsland. Og jeg er med min familie, altså hovedsakelig mine tremenninger. Og deres familie, som min mors kusines familie. De har et nydelig sånn innsjøstrandsted, som er da med, som du også har sagt, med en slags gård, og det er masse liksom plass å boltre seg for en 6 år gammel gutt, som jeg jo da er. Vi har, i likhet med deg, Simon, vi har alle sånne store leker, vi har tennis, vi har alt mulig, vi har også en turnering. Men Ollie, 6 år, grunnet sin alle mulige allergier, har ikke lært seg å svømme. Og han lærte seg ikke det før han var typ 11 år. Fordi jeg kunne ikke være ute i typ klorvann og sånn. Og siden vi er i nordisk sommer, så er det ganske kaldt i vannet. Og i tillegg til å være redd for ting som jeg da har blitt påprakket av mine bekymrede foreldre og min egen bekymring, fordi jeg var redd for å dø da sikkert, var at jeg turte ikke å gjøre dette her. Og en av øvelsene var at vi skulle svømme rundt det som da føltes en øy som var millionvis av år unna, som var typ en bitte liten gresstust av noe slag, med en liten sånn buskas på, som var kanskje opp til liksom 40 meter unna da. Så det var ganske langt til å være liten, men min 2 år yngre tremenning kunne svømme, og min 2 år eldre tremenning kunne svømme. Så de heiv seg ut og svømte, og begge de lo litt av meg siden jeg ikke kunne svømme, og ikke kunne delta i denne øvelsen. Jeg, det var jo da selvfølgelig rett en bastu, for alle steder i Finland har bastu hvis det er vann der, og gjerne også ikke, men det var da en sånn bastu som hadde trapp rett ned i vannet, sto der og så på disse svømme, og alle heide på de, og hausa på hvor flinke de var, og jeg ville også være flink. Så bak meg hadde man en, ikke sånne armringer, men sånn som man kunne ha rundt livet, en sånn hvit sånn ting med to sånne Baywatch-bøyler på ryggen. Tok på meg den, enn hvor kald den var i den friske sommerlufta, for den ligger i skyggen, og kjente det kalde rundt livet, og kjente allerede nå at dette er det siste jeg gjør, for jeg dør. Mens alle heide og klappet på de, tok jeg baktrappa, for det var en sidetrapp, for du kunne liksom hente litt sånn kaldere vann, som du skulle ha med deg inn i bastuen, da, som er vanskelig for dere å forstå, men for at det skulle være liksom kaldest mulig vann. Så gikk jeg ned på siden der sånn, og la meg i vannet, og begynte å svømme. Jeg har fortalt før at jeg svømte som en hund. Nei, katt mener jeg. I Finland, så, eller om det bare er min familie, hadde katt, jeg svømte som en katt. Så i stedet for som omvendte kopper i sirkelbevegelser, svømte jeg forover, frem motsetning av en hund som svømmer. Ja, se på YouTube for dere som lurer på bevegelsen jeg holder på med. Og så svømmer jeg sånn at disse forhold, liksom også folk skulle synes jeg var flink. Og hva er det min familie ser? Du skulle tro at de så på dem. Nei, de legger merke til. 6 år gammel Ollie kommer svømme. Okay, 11? Nei, jeg er 6 år, 1991. Jeg lærte ikke å svømme før jeg var 11. Ja. Følg med på historien, men det er greit. Kanskje utydelig av meg. Jeg beklager det. Ikke trekk meg i poeng. Og så svømmer jeg forbi de. Alle sine øyner penner ned på meg til sånn sjokkart av fryd. Og min mor hører jeg høyest som... Og så ser de meg svømme utover der sånn, hvor fort min bror og far legger på svømme sammen, fordi de, jeg trodde det var av entusiasme, men de var for å sjekke at jeg ikke dør. Og vi svømte sammen da, med god hjelp da, rundt denne øya og tilbake. Jeg har aldri følt meg som mer levende i mitt liv, tror jeg, enn når jeg kom tilbake der sånn og var helt sånn, jeg gjorde det, på egen hånd. Så det er mitt aller beste sånn, typ sommerspill da, innunder konkurranseuniverset. Bra, ha det ut! Takk skal du ha! Da går altså Ollie ut, for dere som bare hører på. Her prøver jo Ollie å appellere til empatien vår. Det er en sånn klassisk hero's journey. Han tar en underdog-posisjon. Jeg vet ikke om jeg blir så rørt. Han treffer meg. Ja, men du er blitt pappa, og du har en sønn som snart om et par år skal sikkert lære seg å svømme, og jeg skjønner det. Er du på babysvømming, mann? Jeg har vært det, ja. Så jeg ser Ollie som en sånn forvokst baby legger på svømme der. Dog, altså,
jeg synes den, han oppfyller både liksom det emosjonelle innsalget, men også det at han har en sånn historie, et forløp som er bra. Men han roter seg jo bort. Ja, altså dette her ikke improv for storytellers, det ikke det vi skulle snakke om da. Nei. Så, jeg vet hva, Ternkast 2. Jeg tror så drøy. Han prøver å kynisk manipulere følelsene mine. Du føler det brukt, rett og slett? Føler han brukt? Jeg føler, altså, han har bare lyst til å vinne konkurransen. Jeg skjønner. Altså, altså, han åpnet opp hjertet mitt med den finske sangen. Det var både tekst som jeg ikke forstod, og vakker stemme. Det åpnet opp, så var det en spennende historien. Det var emosjonelt, det var interessant, det var spennende. Veldig mange ord, det trekker ned. Men det trekker ikke. Og usikkert om han var 6 eller 11 år. Det var jeg aldri usikker på. Var veldig dårlig forklart den der geografien rundt rundt den bastua. Og ganske unødvendig. Nei, så han... Jeg gir han 5. Ja. Og du gir han 2. Ok. Det er rett og slett. Ja. Olli! Halla. Ok. Da setter jeg meg inn i mikrofonen, og vi har kommet til en avgjørelse. Ja. Du, Simon, vet jo... Ja, det er jo okay. Vi gjør det på følgende måte. Jeg sier hvor mange poeng dere får. Jeg tror vi allerede har en vinner uansett. Ja. Har vi det, Simon? Ja, jeg tror det. Ja. Så jeg ville... hvor langt ned på skalaen er jeg? Du er midt på. Midt på, ja. Ok, så da kan vi jo si at på siste plass... Så var det Simon med sin collage. Ja. Du fikk henholdsvis ternekast 2 og 3. Ja. For ditt minne. Ja, men det er greit på å pisse på familien min. Jeg elsker dem uansett. Altså. Jeg antar da på en andre plass så kommer meg selv med ternekastene henholdsvis. Nei, det vet vi ikke. Du får se her da. Hva jeg får se her da? 5 og 2. jeg er nysgjerrig på hvem som gav hva. Jeg får lytte på episoden for å se hva det er. Det virker jo som at det var Simon som gav 2. Og så er det da kveldens, eller dagens, vinner, Mats. Oi. Du fikk, for ditt minne, terningkast 6 og terningkast 5. What? Med 11 poeng, meg selv med 7 og Simon med 5. Da har vi kåret en minnevinner. Ja, vi har en minnevinner. En minnevinn. Faen, det hørte så jævlig gøy ut. Var ikke det jævlig gøy, eller? Det må dere være med på. Vi må møtes, må finne et sånt hotellrom med på svømmeseng. Men ikke bare det, jeg blir inspirert til at... Det er turen. Fuck it. La oss bare si at vi i samspill, vi tar en av de millioner vi tjener på det her. Ja. Og så tar vi en tur et eller annet sted. Altså, i realistisk sett da, 4-5 dager. Og så bare chill og spill og moro. Ok, la oss sende en mail til Saga Reiseselskap og si, vi lager en Saga samspill spesial. Solgt, det er sånn gjør vi det. Det var denne mini-episoden som ble lengre enn 10-15 minutter som vi har lovet, men det gjør ikke noe. Ferdig? Ja. Da takker vi for oss. God sommer videre. God sommer. Ha det! Samspill. Monster.